Vel møtt til pressebrief. Det Karianne Stordal som prater her nå. I løpet av denne briefen så skal oss innom våre faste, for å si det sånn. Knut Storberget skal starte, og skal ha med seg Åsa Gjestvang, som avdelingsdirektør for oppvekst og utdanning, som skal si litt fra barnehageskolesektor. Og skal ha med oss fylkeslege Harald Valgårda om smittesituasjonen. Og så glade for å ha med oss representanter for politiet og to russepresidenter som skal fortelle litt om hvordan de samarbeider om dagen, knyttet til det med å få til russefeiring som ikke gir smitte. Men da skal jeg først sette ordet over til deg, Knut. Vær så god. Takk skal du ha, kjære alle sammen. Det er fint at vi har med oss to presidenter under denne pressebriefen, så det er hjertelig velkommen til dere. Skal vi skru av den her. Vi setter jo fokus på særlig de unge i dag, og det er fra gjennom hele oppveksten egentlig, og vi har i løpet av dagen hatt møte med alle kommunene. Og vi har gjennom fire møter særlig diskutert barn og unges situasjon, særlig barnehageoppstarten som har vært. Den skriveren dere hører bak meg stopper snart, forhåpentligvis. Den oppstarten som har vært i barnehagen, men den også som starter på skolen på mandag. Og så, som Karianne var inne på, så er vi også, ønsker vi å spille på lag med de som går på videregående, og russen er jo særlig aktuell i disse dager, så det er veldig fint til dere to presidenter at dere ville være med oss nå. Vi startet dagen i dag med fylkesberedskapsrådsmøte, hvor alle beredskapsaktører var inne og fulgte på med kommunemøtene og nå dette. Og jeg har bare lyst til å si igjen, til det kjedsommelige egentlig, men det er liksom en god og en dårlig nyhet i den situasjonen vi står i. Den dårlige er at dette kommer til å ta tid, og det kommer fylkeslegen inn på. Vi er ikke gjennom enda, det er ikke over, og mye av tiltakene vil måtte vare. Den gode nyheten, det er jo at vi opplever jo at innlandssamfunnet leverer, at kommunene har vært veldig flinke, og at de er fleksible nå når de åpner igjen barnehager og skole, og at de klarer å håndtere det også personellmessig på en fantastisk måte, som fortjener stor anerkjennelse fra alles side. Nå beveger vi oss i en retning hvor samfunnet skal gjenåpne planlagt, forsiktig og trygt, og som helseministeren en gang sa, at det er slitsomt å gå opp på fjellet, men det er også krevende å gå ned igjen. Og vi er litt der. Vi må være forsiktige når vi åpner opp og når vi går ned. Og at vi passer på at alle de reglene vi har for knyttet til smittevern fortsatt gjelder. At dette viruset er mer eller mindre isolert ser vi jo i innlandet. Vi ser det ellers i landet også. Færre antall som blir smittet, færre innleggelser, mindre behov for intensivpleie. Men det betyr når vi isolerer et sånt virus at det ikke er borte. Og sånn sett så kan vi jo med ganske god grunn si at myndighetene og regjeringen sine tiltak i veldig stor grad har virket. Men det virker bare så lenge vi holder reglene og så lenge vi har smitte og virus blant oss. Så er vi jo redd for at det vil kunne blusse opp igjen. Og på den bakgrunnen så skal jo fylkeslegen nå om litt, bare si litt grann, som jeg har sagt også til kommunen i dag, knyttet til Folkehelseinstituttets nye smitteprognoser og risikomomenter fremover. Så det ligger mye arbeid framfor oss også, og hos fylkesmannen sitter vi jo fortsatt i beredskap, og vi har stab og sitter i kriseledelse, så det er ingen grunn til å slakke av på dette, og heller ikke på de tiltak som kommunene har rigget opp, og som er egentlig forberedt på å ta et større antall pasienter lokalt enn det man vanligvis måtte gjøre. Og i fylkesberedskapsrådet i dag så var alle beredskapsaktører, og det var jo både brann og politi og sivilforsvar og frivillige organisasjoner og mange andre, NVE, Telenor,
Vi hadde med oss Nord-Odal kommune, og vi diskuterte egentlig også i stor grad sammen med kommunen også, at vi med en felles appell til befolkningen nå, at mye ligger foran oss, og det er viktig at folk iakttar de reglene som gjelder om menneskelig samvær og avstand og antall, og også hygiene, og det er det at vi åpner opp på skole og i barnehage betyr ikke at vi skal slakke på det. Da vil vi kunne risikere nye innstrammer i tiltakene, noe samfunnet ikke har lyst på, og som koster oss dyrt. I møte med kommunen i dag så gjennomgikk vi jo mye av denne situasjonen, og det var i stor grad samstemthet rundt at man, eller var enighet rundt at dette er viktig å bare holde på, og kommunene er innstilt på å fortsette den gode jobben som de gjør, knyttet til både de tiltak som er iverksatt, men også det å kunne bygge opp kapasitet. Så var kommunene også selvfølgelig opptatt av den åpning som skjer eventuelt andre steder i samfunnet, og hvordan man blant annet skal møte sommeren og gi folk muligheter for å kunne ta del i kulturaktiviteter og så videre i en viss grad, og det var det en diskusjon om, men som jo slett ikke er avklart hvor omfattende blir. Vi er avhengig av tett dialog med kommunene og jobber hver dag med kommunene for å få dette til å gå rundt i innlandet. I går hadde vi også en orienteringsrunde med stortingsbenkene våre fra Gamle Hedmark og Gamle Oppland, slik at de hadde førstehåndsinformasjon om hva som skjer i innlandet og kan bringe det med seg i det viktige arbeidet de nå gjør, særlig knyttet til den økonomiske situasjonen i innlandskommunene. I revidert nasjonalbudsjett som vil komme om litt, og som Stortinget skal jobbe mye med, så vil jo en viktig del av dette være økonomiske ressurser til kommunene i innlandet, som vi jo vet, og vår kartlegging har jo vist, at man har brukt mye penger i størrelseorden mellom 150 og 200 millioner, og det vil brukes mye penger, og vi vet også at det er et betydelig inntektstap knyttet til at næringslivet i stor grad ligger nede, men også inntektstap i de halvkommunale og kommunale institusjoner som kinoer, svømmehaller og så videre, som man tidligere kunne ha finansiert opp noe aktivitet rundt, og som det er viktig å ha med oss når vi skal rapportere til regjeringen knyttet til hva slags behov som er ute. Og kommunene var selvfølgelig også opptatt av hvordan gjenåpningen av skolene nå skulle skje, og det sa utdanningsdirektøren hos oss, og også Estvang, noe om, og også du kan jo si noe om dette nå. Vær så god. Tusen takk, Knut. Ja, nå har alle veiledere for all skoleåpning kommet. Og for de skoletrinnene vi fremdeles ikke vet at de skal starte opp at, så kan god planlegging begynne. Nå har han alle gode muligheter for å planlegge. Veiledere er gode, konkrete og praktisk innrette, og vi at fylkesmannen kan trygt anbefale reåpning til 1. til 4. trinn fra førstkommende måndag med utgangspunkt i smittevernveiledere. Og det blir fint å få unga tilbake på skolebussa i innlandet med trygg avstand seg imellom på bussseta. Og det er fordi at skolen er vesentlig for samfunnsstrukturen vår. Skolen muliggjør at foreldre kan arbeide. Ansatte i skolen har derfor en veldig sentral rolle i å trygt ivareta elever i en pandemisituasjon som vi er i nå. Det har stor betydning at unger kan gå på skolen i en utbruddsperiode, samtidig som smittevernet ivaretas både for elever og ansatte. Det er bare å si kort litt om eksamen. All skriftlig og muntlig eksamen, både for grunnskole og videregående skole, er nå avlyst. Det betyr at for årets avgangskull så blir standpunktkarakteren avgjørende. Privatisteksamen gjennomføres som planlagt. Oppsummert så ser vi jo nå konturer ta et skoleår som ble helt annerledes enn noen hadde sett for seg bare for noen måneder siden. Samtidig så må jeg si at kommuner, lærere og barnehager i innlandet har vist en enorm vilje til å være fleksible og til å strekke seg langt for
barn og unges beste i den situasjonen vi er i. Så all ære til alle som har bidratt til at det har gått så bra med barn og unge som vi ser at det gjør. Takk. Da sier oss takk til Åsa, og så har oss da lyst til å gi et lite bilde rundt disse prognosene for sykdom og smitteutvikling framover. Og da er det Harald Valgåla som er fylkeslege som vil ta oss gjennom det. Vær så god, Harald. Takk, takk. Ja, Knut var inne på det. Vi har sett en lyckad tiltak fram till nu. Antalet smittade i Norge och inlandet går ned. Per dags datum har vi haft totalt under hela perioden 423 smittade, 7 döda. Det blir mindre och färre varje dag. Men som Knut nämnde, det är inte över. Kanske 7300 har haft smitta i inlandet. Det vill säga de har inte blivit diagnostiserade eller testade. Men efter nationella statistikberäkningar så kan det se ut som att ungefär 7300 inlandet har blivit smittade. I Norge totalt 45 000. Det betyder att väldigt, väldigt många i inlandet och i Norge fortfarande kan bli smittade. Vi är alltså inte immuna. Och om utvecklingen fortsätter på det här sättet och med en kontrollerad spridning på låg nivå kommer det att ta år innan vi är immuna. Om inte det vaccin dyker upp eller en behandling som kan göra sjukdomen harmlös. När vi nu öppnar samfundet lite grann så kan vi känna oss felaktigt kanske lite trygga och då kommer vi kanske att, eller vi kommer att rammas av genvarande virus som finns där ute. Och det är någonting som Folkhälsoinstitutet är helt säker på kommer att ske i sommar eller tidig höst. Därför anbefaller nu Folkhälsoinstitutet att vi i Norge och inlandet fortsätter planlägga för en smitt R-reproduktionstal av smittan på 1,3. Om ni ser den kurvan som jag hoppas ligger ute med smittespridning så är det den gröna kurvan, förlåt mig. Där vi då tänker oss ett många sjukdomstillfällen, många på sjukhuset, men det är under kontrollerade former så att hälsotjänsterna kan ta hand om dem. Oavsett vad det här innebär, eller vad strategin har innebärt, så har det gett oss tid och vi har bromsat upp och vi har fått tid till att ta hand om planlägga för framtiden. Vi kommer att kunna använda. Vi har fått tid för ökad testning och smittspårning. Vi har fått tid för inköp och fördelning av smittvärnutstyr och att rigga behandlingsplatser både i sjukhus och i kommuner. Folkhälsoinstitutet har lagt upp till en strategi i framtiden som politiker ska ta ställning till och det handlar om att hålla sjukdomsbörden lav men samtidigt begränsa de ohälliga ringverkningarna för individer och samfundet som vi har sett. Till exempel att vi kan öppna skolor, att vi kan långsamt återgå till en viss normalitet. Vi ska öka testing och övervakning. Smittevärntilltag som har visat sig riktiga ska fortsätta eller sättas i sving. Förbereda hälsotjänsterna på att det kommer att bli ett höjt antal patienter i framtiden i Norge och i inlandet. Och därför måste vi ha en väldigt god dialog med befolkningen och publiken och förstå vad som är att vänta. Och att en nollvision är inte realistisk men att de flesta kommer att antagligen inte blir så allvarligt sjuka. Men vi må ha en beredskap för de som blir sjuka i kommuner och i specialisthälsotjänsterna. Tack för mig så långt. Tack till dig Harald. Harald har en presentation som du så glitt och där som måste tänka på ska ta och sända ut att dyka efterpå så får du både tal och fakta där. Og i denne situasjonen her med smitte og sykdom rundt, så er det altså noen som skal prøve å være russ. Og derfor har vi invitert med oss både politiet og to russepresidenter, som nå skal få komme til ordet og fortelle litt om hvordan det er, og ikke minst om hvordan politiet og russen samarbeider nå da, i den situasjonen rundt
rundt korona og russefeiring. Så da skal jeg først sette ordet til, og ønske velkommen da til Ane Brein Aas, så politi innlandet. Vær så god, Ane. Takk for det. Først av alt så vil jeg jo si at politiet forstår at mange er skuffet fordi at russefeiringen ikke blir slik som man er planlagt. Men vi opplever jo russen som veldig fornuftige og ansvarsbevisste, og at de tar hensyn til smittevern og forsøker å lage en russetid deretter, da. Blant annet med at de lager sine egne tiltak for mindre russegrupper, tilpasser russeknutene sine, kjørelister for å hindre for mange busser og biler og lignende tiltak, og det er jo veldig, veldig bra. Vi ser også at det er litt forskjellig fra sted til sted i forhold til hvorvidt russefeiringen går som planlagt eller om man utsettes. Sånn som vi oppfatter det, så er det ingen felles anbefalinger eller føringer på det her, så derfor er det litt variasjon i innlandet på akkurat dette. Politiet, vi ønsker jo først og fremst å fortsette med den gode dialogen som vi startet tidligere i år. Og våre viktigste budskap til russen er jo at de må ta hensyn til smittevernreglene, at de må spille på lag med politiet, ta vare på hverandre, begrense alkoholinntaket, tenke på fremtiden og skape gode minner. Som sagt så er samspillet med russen viktig for politiet, og vi har allerede opparbeidet veldig god kontakt og dialog med russepresidentene og russestyrene rundt omkring i innlandet. Dette her ble etablert allerede i høst som en del av det som vi gjør hvert eneste år oppimot russen. På grunn av stengte skoler da, så har vi jo dessverre ikke fått vært ute og møtt russen eller hele russekullene, sånn som vi pleier å gjøre. Og vi har måttet gå noen nye veier vi også, og prøver nå i større grad å spre informasjonen vår via sosiale medier og andre plattformer, da. Vi har jo fokus da på at russen, som alle andre, må forholde seg til Norges lover, og at politiet vil reagere på samme måte overfor russen som overfor andre i befolkningen. I tillegg så oppfordrer vi dem jo til å forholde seg til anbefalinger rundt smitteforebygging, som er gitt fra helsemyndighetene. Og russen i år vil oppleve at politiet er mer på det, og at vi prater med dem ute, og at vi kommer med råd og veiledning i forhold til å forebygge smitte. Så med tanke på smittespredning så er jo politiet også bekymret for at ungdom, og ikke bare russen, kanskje kan få problemer med å forholde seg til reglene om ikke å samles mer enn 5 personer, og deriblant det å holde god avstand. Og vi vet jo det at ved å feste sammen i store ansamlinger, så vil man kunne utsette andre for en smitterisiko. Store ansamlinger som for eksempel russ vil jo da kunne medføre en stor smittespredning, hvis noen av deltakerne der er syke. Men som jeg sa innledningsvis, så opplever vi at russen er veldig ansvarsfulle og flinke, og at de ønsker å ta del i dugnaden, og det er vi veldig glad for. Så vi vil dele budskapet våre fortløpende gjennom russetida på innlandet sine sider på Facebook og på Snapchat. Og russen oppfordres til å ta kontakt med oss både ute, men også via Messenger og på tekstmeldinger, telefoner til sine russekontakter i politiet. Ja, og til slutt så vil jeg jo si at selvfølgelig så er jo, vil jo politiet bidra for at russen skal få en trygg og fin russefeiring. Og selv om det er spesielle tider, men vi ønsker godt samarbeid, god dialog, og at russen stopper å prate med oss, og vi vil stoppe å prate med dem, som vi pleier å gjøre i russetida. Ja, takk fra meg. Takk til det, Ane. Det med de ordene vi må fortsette å prate med politiet, så skal vi... og de gode ordene som russen og fikk da, om at de tar stort ansvar oppi den situasjonen med meg, så skal jeg sette over til en av dem som er midt oppi det, og som jeg er sikker på at dere har medfølelsen til mange av oss som sitter her når det gjelder å prøve å være russ oppi denne situasjonen her, men da er det Hanna Bostad først, som skal få lov å fortelle litt om det. Hanna Bostad, som er russepresident på Raufoss, og vær så god, Hanna. Vil du fortelle oss litt om hvordan russefeiringen på Raufoss i 2020 forløp så langt? Det kan jeg gjøre, vet du. For det første så prøver vi å informere russen vår gjennom vår egen Facebook-side da, om hva slags regler som gjelder for oss, og at det er 5 personer som gjelder og 2 meter avstand.
og hva slags konsekvenser som da ville komme hvis man bryter disse reglene. I tillegg til det her så samarbeider vi russepresidentene fra det området her ganske godt oss imellom. I tillegg til at vi nå i det siste har ganske god kontakt med politiet, og at vi har fått mye nyttig informasjon fra de da. Når det kommer til selve russefeiringen, så blir jo ikke den sånn som vi dessverre hadde sett for oss, for alle sammen hadde jo, det er mange som har lagt mye penger og energi og tid inn i russetida. Men derfor ønsker vi å fortsatt prøve å engasjere russen i området til å bruke dressene sine og feire innenfor reglene. Så da har vi kommet opp med noen koronavennlige russeknuter, hvor vi da har endret på alle våre 87 opprinnelige russeknuter og gjort de da koronavennlige, da, sånn at de kan gjennomføres innenfor reglene. I tillegg til det her, så i går så la vi ut en post hvor vi oppfordrer alle sammen til å ta vare på hverandre i den tida her. Med tanke på at russetida fra før er en tid hvor kanskje noen havner utenfor eller blir utestengt. Så i går så oppfordret vi folk til å fortsatt tenke på hverandre, men at vi har forståelse for at det er vanskelig med tanke på reglene om 5 stykk og 2 meters avstand. I tillegg til det her så ønsker vi fortsatt å være en glede for barna, så vi prøver å komme opp med en løsning eller ordning da, på å kunne få utdelt russekort til de, siden vi nå må begrense oss på den fronten. Og til slutt så har jeg lyst til å rose medrussen min, fordi jeg opplever at de er positive og tar det her på alvor. Takk. Vi har også med oss Karianne Sunde, som er russepresident på Lillehammer. Så da vil vi gjerne høre litt om situasjonen på Lillehammer og Karianne. Ja, jeg er russepresident på Lillehammer videregående avdeling Sør. Og først og fremst så har vi også en Facebook-gruppe for all vår russ, og der legger vi ut mye informasjon. Da går det mest på å minne på alle de rådene som myndighetene gir, og forklare hvorfor vi er nødt til å følge dem, og litt diverse rundt hva som skjer da med russen på Lillehammer. Og det er rett og slett en informasjonskanal da, fra russestyret til vår medruss. Og litt mer sånn konkrete tiltak vi har gjort, så har russestyret kommet med et opplegg hvor alle russen deler seg inn i lag på 1 til 5 personer. Og gjennom hele russetida så legger russestyret ut ulike oppgaver eller konkurranser, og så de er lagt opp slik at man kan gjennomføre de hver for seg eller ute med god avstand. Og så sender vi inn vårt bidrag og får poeng for det utifra hvor kreativt det er og så videre. Og på slutten av russetida så vil vi kåre årets russ da. Så det er jo for å gi russen noe å gjøre innenfor de rammene som er satt da. Og i tillegg så har vi jo et samarbeid med politiet. Det synes vi er veldig bra, og i hvert fall denne uka her så har jeg hørt fra mange medruss at de har møtt på politiet og pratet med dem, og at de synes politiet er kjempehyggelige folk, og ja, de er jo bare der for å hjelpe oss egentlig. Og det vi setter veldig pris på, vi i russestyret da, som kanskje er ansiktet utad for russen, vi setter veldig pris på at politiet er ute og synlige, fordi det er nesten bare de som kan løse opp sånne store samlinger hvis det skjer. Da. Vi klarer ikke det selv, vi som er i russestyret. Så at de ofte er på for eksempel Stampersletta og nede på strandpromenaden, det setter vi veldig pris på. Da. Og ellers så vi har også tilpasset knutene, sånn at de er koronavennlige. Det er ingen som inneholder noe seksuelt, for eksempel. Og alle kan gjennomføres alene eller i små grupper. Da. Takk. Ja, takk for fin orientering om hvordan en tilpasset russefeiring til en koronasituasjon.
Da tenkte jeg at vi skal åpne for spørsmål, så det bare enten å tegne seg i chatten eller å be om ordet, tenker jeg. Det ikke så mange her, så det går an å be om ordet her. Kan jeg bare si bare til russepresidentene, Hanna og Karianne, at vi fra fylkesmannsembetet må jo si at vi imponert over måten dere griper an dette på. Og det kreativt og veldig bra jobba. Og så ønsker jo vi også at dere får en utrolig fin russetid tross alt. Slik at, og er veldig glad for at dere kunne være med oss nå. Men må hilse medruss og si at det kommer til å gå bra, og at den jobben dere nå gjør er lagt merke til, og veldig bra. Tusen takk. Det støttes, og så da tenker jeg at hvis det noen fra media som har lyst til å stille spørsmål til noen av de aktørene oss har haft med oss nå, så det fritt fram. Janne Kari Løberg fra NRK her. Jeg lurer på, i og med at jeg har hatt møte med alle kommunene nå før det møtet her, er hyttekommunene nå klare til å ta imot det som blir av ekstra folk som kommer til å reise til hyttene sine i helga? Jeg kan svare litt på det. Jeg oppfattet det sånn at man nå er forberedt på å gjøre den jobben. Men det er fortsatt sånn at en god del av hyttekommunene som vi hadde møte med i dag, noen av dem tar jo stadig opp spørsmålet om behovet for å informere tydelig ut om at man bør fortsatt iaktta det regjeringen har sagt om at man reiser minst mulig i innenlands også, og at man søker å ta alle mulige forsiktighetsregler, slik at det ikke blir noen belastning for kommunene. Så kommunene er nok forberedt, men spent oppimot hvordan dette utvikler seg. Og når vi nå ser også det Folkehelseinstituttet og fylkeslegen sier om mulig risiko, absolutt mulig risiko for nye smitteutbrudd, så er det i hvert fall grunn til å vise varsomhet. Og det var hyttekommunen opptatt av at vi også skulle gjøre, blant annet overfor dere i pressen, og si at vi mener fortsatt at man skal være varsom, og at man søker å begrense reising i innenlands fortsatt, for ikke legge belastning på kommunen. Da ser jeg at OA har lyst til å stille spørsmål til Åsa. Kan Tor Arne i OA bare stille spørsmålet? Kanskje litt lydproblem der, men der, Åsa, hører du oss? Hallo? Ja, der er Tor Arne. Vær så god. Jo, at du skal holde avstand på skoleskyss. Også praktisk, er det mange skolebusser nå som det er mange elever på. De satt inn ekstra busser. Og vanligvis sitter flere i samme drosje når de skal på skolen. Kan vi se, Åsa, har du et svar på det? I hvert fall delvis. De veiledere som har kommet er veldig tydelige på hvordan du skal sitte på buss. Og det betyr i praksis at det blir egentlig halv kapasitet på en buss hvis du skal oppfylle de smittevernregler som det anbefales at du gjør. Du skal bruke annethvert sete, og det står også ganske tydelig på hvordan dette her skal organiseres. Så som det egentlig er å oppfatte, så er det jo klart det er veldig ulikt rundt i innlandet hvor fulle skolebusset er til daglig. Nå er det jo bare første til fjerde trinn foreløpig, så jeg vil anta at det går bra sånn det er nå, men det betinger jo at ja, vi som er voksne og kan ha hjemmekontor for eksempel, ikke kan belaste skolebusset sånn det er nå. Og så vil jo dette bli et spørsmål etter hvert når du er flere som skal tilbake til skole.
men nå det jo kun første til fjerde trinn, så i starten så vil jeg tro at det går greit å oppfylle de smittevernanbefalingen som ligger der. Og når det gjelder taxi, så ikke det omtalt i de veiledere, så det har jeg ikke noe godt svar på. Takk. Skal vi se, det andre som har spørsmål til noen til å dømme oss har med oss i dag? Ser ikke det ut som det der. Oss vil som vanlig legge ut denne her pressbriefen på, som oss nå har gjort opptak til, og legge den ut på vår YouTube-kanal og sende en lenke til dere etterpå, så dere har muligheten til å gå tilbake til ting der hvis dere vil det. Og så kommer vi oss tilbake senere med et tidspunkt for en neste pressebrief. Neste fredag det jo 1. mai, så da det i hvert fall ikke. Men dere hører fra oss slik som oss har brukt og gjort det når det blir neste gang. Og så det selvsagt bare å ta kontakt med oss hvis dere har ytterligere spørsmål. Så da sier jeg bare tusen takk for fremmøte og god helg.